Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Prekenteksten på skjærtorsdag, den finner vi i Lukas evangeliet kapittel 22, vers 14-23. Da tiden var inne, tok Jesus plass ved bordet sammen med apostlene. Og han sa til dem, «Jeg har lengtet inderlig etter å spise dette påskemåltidet med dere før jeg skal lide. For jeg sier dere, aldri mer skal jeg spise påskemåltidet før det er blitt fullendt i Guds rike.» Så tok han et beger, ba takkebønnen og sa, «Ta dette og del det mellom dere, for jeg sier dere, fra nå av skal jeg aldri mer drikke av vintreets frukt før Guds rike er kommet.» Så tok han et brød, takket og brøt det, ga dem og sa, «Dette er min kropp som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» På samme måte tok han begeret etter måltid og sa, «Dette begeret er den nye pakt i mitt blod som blir utøst for dere. Men se, han som forråder meg har hånden her på bordet sammen med meg. For menneskesønnen går bort slik det er bestemt, men ved det menneske som forråder ham.» Da begynte de å trette om hvem av dem det kunne være som skulle gjøre dette. Jesus, han vet at han snart skal dø, og han vet at han snart skal forlate disiplene. Han har undervist dem i 3 år. Han har levd i lag med dem, og han skal fortsette å undervise dem etter at han har stått opp. Men det han gir disiplene denne kvelden, det ritualet han innstifter, det skal disiplene gjøre for all tid. Jesus, han ga disiplene et måltid. Fellesskap rundt matbordet. Så bryter han brødet, og så skjenker han vinen, og så gir han det nytt innhold. Det er ikke lenger bare mat, det er ikke lenger bare sosialt fellesskap, men det er noe mer. Jeg vet ikke hva du har ville vært hvis du skulle etablere et ritual for dine etterfølgere. Noe som skulle minne dem om deg, som skulle bringe dem i lag og styrke dem. Og det har gått mange mer eller mindre vise menn rundt på jorda, med større eller mindre tilhengerskare, og de har etterlatt seg ulike ting. Noen har etterlatt seg esoteriske tekster og visdomsord, andre pusteteknikker eller asketiske øvelser. Men Jesus, han ga et måltid. Noe vi kan gjøre i lag, fysisk. Fordi livet i Guds rike er et liv som leves i fellesskap. Livet som kroppsdeler på samme kropp kan ikke leves hver for seg. Derfor så kommer vi sammen. Jesus ga disiplene et måltid. Han ga dem noe fysisk. Vi fikk ikke en mystisk oppskrift på meditative øvelser. Han ga oss brød og vin. Noe vi kan holde i hendene. Noe vi kan kjenne lukten av, smaken av, konsistensen av. For jødene så var det fysiske en viktig del av Guds tilbedelsen. Når de feiret påske, når de feiret de under som Gud har gjort, så var ikke det først og fremst noe som foregikk inn i hodet på dem, eller på et høyere åndelig plan. Nei, de åt. De spiste bitre urter, de spiste usyret brød, de drakk vin. De åt, og de mintes. Maten de spiste, smakene de kjente, ført tankene og sinnene deres til Gud, til det han har gjort for deres fedre, det han har gjort i historien. Og Jesus er jøde, og dem han innstifter nattverden for er jøder. De skjønner det her, selv om det kan være mer fremmed for oss som er vant til å tenke som grekere. Gud ble menneske. Han ble faktisk menneske. Han ble ikke supermann eller übermensch eller noe sånt. Han ble menneske. Han ble som en av oss.
Jesus Kristus, Guds sønn, den andre personen i treenigheten, Gud fra evighet. Han ble menneske. Han ble en som måtte ete mat for å overleve. Og han ble en som nøt mat i fellesskap. Gud, som er hellig, som ingen kunne komme nær uten vidløftige seremonier, han ble et menneske som lekene har sett i lag med å prate. Han ble en mann som kunne sette opp med en brønn og snakke med en kvinne som har hatt 5 menn, og som nå levde med en mann som ikke var hennes. Han ble et menneske som for til sine nære, gode venner i Betania for å hvile ut når han ble sliten. Og han ble et menneske som gråt når vennen hans døde. Han ble et menneske som trivdes i lag med andre mennesker, som holdt måltid, som deltok i festlig lag. Det var en som sa det sånn: «Jeg liker Jesus. Det første undret han gjorde, det gjorde han bare for å holde festen i gang.» Og det er kanskje en litt forenklet beskrivelse av undret i Kanaan, men jeg tror det er noe i det. Vi tenker gjerne at det er et skarpt skille mellom det åndelige og det fysiske. Først har vi gudstjeneste. Der ber vi, der synger vi, der hører vi forkynnelse. Da er vi åndelige. Etterpå har vi kirkekaffe. Da er vi fysisk og sosial. Da snakker vi, og da eter vi. Men det er helt fremmed for den jødiske kulturen som vi kommer ifra. Kanskje har måten vi feirer nattvær på, der det er et ritual som er avskjært fra måltidet, noe som har gjort oss fremmed for det. Noen ganger så har vi hatt kveldsmåltid på skjærtorsdag i Frikirka i Namsos, hvor vi har feiret nattvær. Det skulle vi hatt i år også, hvis ting hadde vært litt annerledes. Jeg har forrettet nattvær både på bønnemøte og i husgruppe i forbindelse med måltidsfellesskap. Og jeg synes det er fint. Og det er nok nærmere originalen enn den måten vi vanligvis gjør det på, uten at det betyr at den måten vi vanligvis gjør det på nødvendigvis er feil. Jesus, han kom ikke til verden for å sette oss fri fra kroppen, for å ta oss ut av den fysiske verden og inn i den åndelige. Nei, han kom for å sette den fysiske verden fri fra forgjengeligheten. Han kom for å gi et evig liv, et evig fysisk liv, for alle som vil ta imot det. Vi tror på en Gud som ble menneske, og vi tror på en Gud som har omsorg for mennesket, for hele mennesket, ikke bare den immaterielle delen av oss. Gud har omsorg for kroppen din. Han har omsorg for ditt sosiale liv, for dine mellommenneskelige relasjoner. Vi tror på en Gud som ga seg selv for oss, som tok smerte og lidelse på seg. Når vi deler i nattverden, når vi spiser brød og drikker vin, så minnes vi at også det var fysisk. Jesus led ikke bare åndelig, han led fysisk. Kroppen hans ble piska. Hodet hans fikk tornekrona presset nedover seg. Ansiktet hans ble spyttet på og slått. Blodet hans rant fra sårene, og hans blodige, sunnpiska rygg skrapet mot en ru planke hver gang han måtte løfte seg opp for å slippe ut pusten. Hans lidelse og død for min synd var også fysisk. Hans kropp ble lagt i en grav. Hans stive, kalde legeme svøpt og lagt på den harde steinen. Han som en gang var svøpt og lagt i en krybbe, ble svøpt og lagt i en grav. Men så sto han opp. Også det var fysisk. Da disiplene møtte han,
Så gikk det an å ta på ham, det gikk an å snakke med ham, og det gikk an å ete i lag med ham. Evangelistene er nøye med å understreke det, at den oppstandende Jesus åt. En dag så skal også vi stå opp i nye kropper. En dag skal vi igjen kunne ta på hverandre og ete i lag når Guds rike er kommet fullkomment. Lammets bryllup er et festmåltid. Så la oss i kveld samles om nattverdbordet. Det er rart å skulle gjøre det digitalt hver for oss. Det er ikke sånn fellesskapet skulle være, og det er en unntakstilstand som gjør at vi gjør det slik. Men la oss dele vin og brød, Jesu legeme og blod, og minnes det han gjorde for oss. Og la oss med det bekjenne at vi tilhører han, med ånd, sjel og kropp. At vi tror at han tok våre synd på seg, tok straffen for oss, sånn at vi kan bli tilgitt, og vi trenger tilgivelse. Og så lengter vi inderlig etter den dagen vi igjen kan dele det her måltidet sammen.
la oss gjøre opp vår sak, sier Herren. Om deres synder er som purpur, skal de bli hvite som snø. Om de er røde som skarlagen, skal de bli hvite som ull. La oss derfor i tillit og med ydmyke hjerter tre fram for nådens trone og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, ved unnlatelser og forsømmelser, og kjenner lysten til det onde i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Og er det noen særlig synd eller sorg i ditt liv, så kan du få nevne det for Herren nå. Dersom vi vandrer i lyset, slik han selv er i lyset, da har vi samfunn med hverandre, og Jesu, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Hellige Gud, allmektige Far, du alene er verd vår takk og lovprisning. Du er vår Far, du nevner oss ved navn og holder verden i dine hender. Vi takker deg fordi du elsket oss med så stor kjærlighet, at du gjorde oss levende med Kristus. Han som ikke visste av synd, gjorde du til synd for oss, for at vi i ham skulle få din rettferdighet. Herre Jesus Kristus, du er det levende brød som er kommet ned fra himmelen og gir verden liv, så den som kommer til deg ikke skal sulte, og den som tror på deg ikke skal tørste. Vi kommer til ditt bord for å motta ditt hellige legeme og blod. Hjelp oss å komme i ydmykhet og med sann tro på ditt frelsesverk. Foren oss med deg som grener med vintreet. Lær oss å elske hverandre slik som du har elsket oss. Gi oss trøst og glede i deg, sammen med hele din kirke på jord. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i all evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt han ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det, ga disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet. Takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod, som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg.» Dette er Jesu legeme. Dette er Jesu blod. Den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus har gitt oss sitt hellige legeme og blod. Med det har han sonet alle våre synder. Han styrker oss og holder oss oppe i en sann tro til det evige liv. Amen. Må Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.